Da nevøen min, Mathias, var 6 år gammel, så var han helt besatt av Lego. Det var Lego døgnet rundt, på soverommet, lekestua, med middagen. Så jeg spurte han, Mathias, er Lego det viktigste i livet for deg? Og lille Mathias svarte, nei, Lego er ikke det viktigste i livet. Det viktigste i livet, det er å ikke dø. Det har mamma sagt. Men en god nummer to, det er Lego. Så fikk jeg vite av legene at jeg har uhelbredelig kreft med spredning. Og at jeg har maks 2 måneder igjen å leve. Alt håp er ute. Det har gått 1,5 år. Jeg kan huske tilbake til en av de verste dagene, det halvåret som har gått. Jeg var på sykehuset, det var midt på natten, og jeg hadde et smerteanfall. Jeg klarte på et eller annet vis å krabbe meg bort til do. Og der så jeg meg selv i speilet over vasken. Jeg kjente at jeg ble fylt med et lys som brøt gjennom smerten, og jeg så meg rett inn i øynene. Jeg så i det mennesket som sto foran meg og så tilbake. Jeg følte behov for å si noe til dette mennesket. Så jeg sa, jeg er her. Jeg er hos deg. Jeg går ingen steder. Jeg tenker at det er svært menneskelig å håpe. Er det ikke slik at det er engler og profeter? Og Gud, de håper vel ikke. De er ganske håpløse, egentlig. Og hunder, de har også håp. De håper på godbiter hele tiden. Håper at du kommer igjen, og det er fullt av håp. Men håp er ingen utopi. Håp er ikke det stoffet drømmer er vevd av. Håp, jeg tenker at håp, det er optimisme og realisme som danser sammen. Krig, sykdom, naturkatastrofer. Vi kan ikke håpe på at det ikke skjer. Slike ting er knyttet til menneskenes skjebne. Det vi derimot kan håpe på, er at i slike situasjoner så ser mennesker hverandre. Vi kan håpe på at vi hjelper hverandre. Vi kan håpe på at mitt i alt det vonde, i alt det tragiske, så stiller vi opp for hverandre. Hvor enkeltmenneske ser enkeltmenneske, og vi rekker fram en hånd. Da legene ga meg denne beskjeden, så skjedde det noe rart, som jeg ikke var forberedt på. Og det skjedde helt instant. Fremtidsbilder forsvant. Og vi mennesker er jo sånn i vår travle tid, ikke sånn at vi planlegger, og det er så en naturlig del av oss. Jeg har jo fått flere kalendere, men alt det ble borte når de ga en sånn beskjed. Men da det var på det mørkeste, så treffer jeg den store kjærligheten oppi det hele.
og kjærlighet. Den ga meg fremtidsbildene tilbake. Det som i flere måneder hadde blitt borte, begynte å sakte, men sikkert å komme tilbake. Så sterk var kjærlighetens kraft. Og da erfarte jeg at håp er egentlig ikke noe med, det har egentlig ikke noe med framtiden å gjøre. Håp er jo i nuet. Hvert øyeblikk er egentlig fylt med håp. Ingen av oss vet hva som kan skje rundt neste hjørne. Verken av det som er godt, eller det som ikke er så godt. Det viktigste i livet, det er å ikke dø. Da må Mathias på 6 år. En god nummer 2 for meg er håp. Og man tar ikke lenger noe for gitt. Det å være her, for eksempel. Hvert øyeblikk med håp er fylt med takknemlighet. Og jeg er takknemlig i dag. Jeg ønsker dere alle en god fest. Tusen takk for meg.